Helt gal. Har du sett? Fint at den ville opp der. Ja. Ja, merkelig. Det er perfekt. Ja, jeg er mellomdags. Ettersom den er så tolat. Det står rett ned her. Ja. Ja. Ser ut som en 6 kilos. Men det vet jeg. Er det sånt? Åja, kanskje 7. Ja, helt gal han igjen. Ja, litt artigere. Åh, så står den med høvet nede i bunnen jo. Nei, nei. Den er 7, ja. Skal jeg stå filmingen? Kanskje.